Hei, hei tid, så det atter her vi noen nødvendig av Gjerstamal, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøe, Paul Fere og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Gjerstamal, og jeg fer en affær å spyrre Paul kvært og ligger ter av Gjerstapol i det. Ja, det var grunden og i tøyvikene som fjord at det lei mest til at det Rombraun 8 og til vers 12 og i hele tiden alle kapitlene så opptidsen vi etter skjema men her sier han at 12. øren og i Rombraun 8 at nå Kristus og i tikkum så vårt lika med det. Det synden. Men anden lov, det rattvis. Og så lov, bøy no ante hansara som røste opp Jesus fra en deg og i tekkon. Så skal han som røste opp Kristus fra en deg, gjøre øysene deilige lika med tekkara, livand vi antas og innom. Som vi ikke ner. Og så standa vi ta prøver, ikke, og vi skulle til haltes, og vi skulle live etter holdt. Det var stald. Og det var så løs at jeg les, og så knappt jeg at det her, og i tekkom. Altså, det ble så løs livende for meg, altså, så da er Kristus og ok. Men hvordan kunne han da ikke og ok? Og svære være etter her, han får i et likam, lukt okkar likam. Ja. Og han døg som Jesus, men han røst oppa som Kristus. Det vil si at da han så tog sint okkar av sånt likam, så avseker han vær. Og i ødlån, og han ikke kunne tids der av seg hvis han vær. Han nekra sint, altså. Så var han en av okkon, Aren, altså. Ja. Men nu han øyne av okkon og det nødja skapningen. Og han begynner langt med han var her at tas om dette som la for framman. Johannes 16 særlig og nekvann og i hans evangelium. Og tar han så fer han så tar vi titt på hver hanker her. Ja, her hanker til. Så han ute her. Og da det gamla mennesker, altså synda lika med, var krossfest. Vi honom, sier han nok Lassbrauna. Ja. For at synda lika med var krossfest, vi honom for at vi ikke langt skulle leva etter halvt noen etter det gamla menneskene. Altså, han døg det bort fra. Ja. Og det som det 4 verset som vi vant til sier, at nå Kristus og i tekkom, så vi lika med det. Han og jeg, sant? Så vi lika med det. Altså, han kan ikke være og i okkom hvis jeg hitt liver. Så det som ræver. Det gjør synden at lika med det. Men anden lov, det gjør rettvisen. Og på nå, ante hans som røste Jesus opp fra en og deg. Og i tekkom. Så skal han som røste opp Kristus fra en og deg, gjøre oss deilige likam til hver livande. Vi antas innom som i tekkom på. Og så standa vi til skål til alt. Altså, jeg tror ikke å forklare hvordan det heter her. Det var akkurat som det fyllt i alt mot likam og vi kjente at det her langt som himmast. At han var og mer, altså, da han døg. Og tog med vissar oppe degen som Kristus sin oppristende, sikrande, samme personer, som var en lika med åkken lukt. Fire jeg kunne dødge og i åkken, og røyse åkken opp, og til nødja navn om Kristus, og i åkken. Vænder der inne, ja. Det så størst onter, da. At det ikke til at skilja bare 8 vujere.
Og det sier også eisen til at han det her frelsen hun nekk for komplisera og i sin altså tilbløyvan kan man säga at mennesker kunne ikke hukse det opp. Nei, det var ikke til. Men det som vær komplisera i Kristus fullførst, så at det så enkelt i det. Det så enkelt som kjalt løyvi da. Og jeg husker om det første versen her og i samme kapittel nå. Han sier eisen øyla tøylet til her. Ja. Han sier, jeg kan gå takke det første verset vi eisen tøylet til ja, så det ikke fordøming for deg som og i Kristi Jesus Så kan man spyrja kvui. Sverige kommer i vers 2 og 3. Tøy lov løsens anda hever ui Kristi Jesus løst med fra lov syndarinnar og deians. Og så det her at det som loven ikke var ment å gjøre, vi til at hun var måttleis av holdnen, det gjør det jo godt, da han sendte sånn lykan syndion holdte, altså som vidt, og han sendte han kvart, 4 syndene, eller 4 synd, og så domfelte han syndene og i holdnen, altså i holdnen til Jesus. Og kvøy atter, 4 vers sier, 4 det som loven kravte skulle være fullgjørst og i okkon, som ikke livet etter holdnen, men etter andan. Ja, her Og her altså deg og oppreist saman tvinna. Så man kan si at utan deg så han ikke oppreist, da. Men eisen utan deg så var deg Jesus, så var vi verande og i synten i enda. Vel og mest, altså hvis han nå helt ikke reist opp til sier han i 4:15, så var stadigvæk eisen i synten til okkon. Men alt er Jesus for i grøvna vi okkon. Altså han fer allan veien, inn i deg, han døyr av krossen, han hever okkon i seg, så fer han inn i deian her, Ja. og deian, han fer alt det som han skal hava, og så ryser han opp atter. Og her det vid jo det, og i sånne nødja løyvnen, og så det jo just så underfullt at vi ikke bare, han sier det, så det tydelig i Johannes evangeliet, at det ikke bare til at vi i honom, men han i okkon. Akkurat. Og det en så sterk ent at det kan til å møvlet å kunne skilja sunter. Og så det akkurat tilvita til at vi blir opplyst og tilvita om hva det som henter. Hvor kan jeg si, som han sier her, at vi stand ikke skuld til holde, så vi skal liv etter tog. Ja. Det her synden, det har han sagt fra undan, lika med det, tog jeg tedjer synden, men vi stand ikke skuld til, vi ikke forplikta til langer av livet etter tog som holde sier vi skal gjøre. Holde brøyts ikke. Holde holdt og ta verda verande, så lenge som vi i her. Ja. Men vi løst fra at vi ikke forplikta til av livet etter sånn holdt noen. Og ja, men hva så er jo ikke lov, kan man si, ja. Jo, Jesus lov. Han ui okkom. Han lever ui okkom. Og dette her, for meg dette ikke bare det største, men eisen til at tøtninger miklas av løndamal få fæter ui som tryggvande. Og man ikke tryggvande enn, ja, så kan man alltid bli av det. Kalla navn herren, så skal det være frelst. Ja. Eisen til som jeg har vært sint inn i fyrre, altså, når man blir gammal, og så færre at det naturlige kreftene ur likamene, altså. Ja. Så derfor tar man ikke kjørt vi. Du kan vennja, men det færre, altså. Og det som velger nekk, og det som ikke vennja, altså, det nästan lika att det inte kommer. Så är det. Och så uppdagar jag att jag har inte live vi har min egna tankar om det som ständer i Bibeln. Det var stil. Det är han som ska mynta det och sälja brövene. Det är inte prätkaren tal som ska mynta åkom. Men til brøvene og i Nødja testamentet, som vi antar noen tjeven, altså lærerne som samsværer ved godsøtta. Altså, en lærere som samsværer ved godsøtta, hun må være røyk.
Och ta så i ljusnån av sin här. Han säger till för att Timoteusbrev nämner det vid Timoteus. Lärarna som samsvarar godsötta och också som heter liv i Jesus. Så framgång tror kan vara att åpenveras. Så bäst det är och mer näka som är visste som bad. Hørte som bad. Og her djupt inn i viskene her. Høye røtter, sier antallet sannløykar. Det var livande, det som livande. Meningarna er ikke at man minnes det ikke om. Det er det øyelige imiske meningar. Men satt du tar næk i antan, så får det ny ro i her som det har til høyma. Akkurat, ja. Og det det som kommer fram. Det är inte det som dör alltså. Det var bara av en människa. Men det det som är gott i andan och som lever. Och ger livet så omätliga avvärst. Till kvart är uppgavan nu. Alltså bara det att är färdig ut och bärga sig händerna och paraffin, höjton och en mycket morgon klant touch. Och det tar så en timme av tojen och imer sånt där vi handlat oss nä. Och så färdig spakan in efter sjukragången nu. Här som jag kan färdig in. Och det är så frialigt och så en standande att hitta näck människor som ligger här och fäktas om att onkel kom nu till parten och vi kör med. Ja. Och där rycker det upp. Då jag ser här så anslig och som jag hade i lunch och som jag hade i stått och som vi är så brottligt igen och allt tarva alltså en nerver och ja hela andan alltså. Ja, men det här är att det här verset, ädla verset kommer innan. Här säger bor nu ante hansara som reste upp Jesus fra hin och dig utikon. Ja. Så skall han som reste upp Kristus fra hin och dig gjera eisne deilige likamtikere livande vi andasøyne som utikon bor. Og hatta tåsar ikkje om opprestna. Nei. Efter det etla. Nei, etla om til nutja likam. Hatta tåsar om et hetta likam som annars værs helt til syndena og under syndena. Ja. Nu sjalt om det så sjalt at det her likam henter og alt det som hører til og sanser og eisen i alt det. Ja, bra. Det har blivit just livande. Vi hans anta som bor i okkona. Och jag är nog sannsynligt det här anten skyltar antar fan. Här viner möta kan. Ta spjatt om åtjar, lånt och fjöll. I nöje stålen hittas öll. Ja. Alltså, för vi har haft att ordentligt löntardom för mig. Alltså, vad det är. Men nu är det tackligt. Ja. Här anten skyltar antar fan. Ja. Och det är en spännande rannsaknar för han som är inte akkurat detta livet. Och i målet till Nike och han ger oss. Så kan det vara en metall i avvärst. Spärra att detta är golvet och så här och inte och inte vita. Alltså, när man vet en sjukhus så vet man inte hur det är. Det stämmer det knappt. Ja. Och så måste detta vara vi att ta som te. Men hit. Jag för Kristus är skuld alltså i stället Kristus är att färden och hälsa på. Fast som det inte var inte visste vad det. Det är en helt omätligt speciellt alltså. Ja. Ja, helt visst alltså det är och det här och jag ser här rättvisesverserna. Vi har framta. Ja. Så alltså han har sett upp så läs som heter här very just det. Ja. Så är det ungen av okkom som kan rosa sig av nökrona. Nej. Men vi kan vara hjärtans glada. Ja. Himmels lycklig eisne. Vi där finns lot i hästner och här heter finns lot i okkom. Akkurat. Att det är. Och vi vet bara läsa det här och i vanliga bibeln. Han allmänna accepterar jag. Alltså ettla. Så jag vet här ut i hesar bibeln hur så versen det var.
Han sier i vers 9 i Rombraden 8, men tid ikke i halten, men og i andan. Så fram som ante Guds bor og i tikk. Men hever øyn for ikke anta Krist, ta høyrer han ikke ha noe til. Og så kommer hese på versene som vi var ofte ikke vi, ja. Men Kristus utikkom, så vel lika med det, for syndaren skuld. Men anden lov, for rettvisna skuld. Men ante hansara som vakte opp Jesus fra deion, bor utikkom. Ta skal han som vakte opp Kristus, Jesus, fra deion, øysene gjør livande, deilige likam tikkara, fyrir antas og en skuld som bor i tikk. Så det akkurat det samme. Ja. Det er myntar gjeringen av åkken ligger gamt her. Og hvis du sier vi herren, skal jeg trykke hesen, så sier han ja. Og så begynner han denne gången at nå livet som han vil ha av liv. Ja. Det det største for hver enkelt av oss selv, eller selv å ha opplevd dette her. Sannleggen nå just nu, og se at det sånn som året sier. Ja. Det som her kommer at det som lykke største verleggene, men som så veldig største suttje. Til de andre ble fullkomne ombrøtt. Tror jeg at Jesus sannleggen ble en livende erfaring og i terra liv, ja. Alltså det är så omedelig störst. Alltså det alltså vi har ju har ju sett äpplen nyer och göra som första år. Och så imske matar och allt det där och ganska imskar omstör och forskjelligt då. Men det växer upp och du sett ett vanligt äpple nyer. Kallar det för sättäpple, men det är ju bara ett vanligt äpple som du vet att löver och ut att spyrar. Ja? Och det äpplet dör så. Och så kommer löver fram i ödlom tøy som så kommer upp. Och det är samma uttryck som vi brukt. Och Jesus brukade lycknelsen om sammanen som förut att sova. Och bara han strötte bara, nu känner vi inte akkurat till att det är vid kottene här i färgen, så det kanske äpplet är inte bättre. Og då han spreide ut hver som helst. Han er ikke mån av hver, og han spreier og øyser ut dette her svaje, som tar det kommer ui, det rett omkvarvet, ui måltene, ja, men så ber det liv av seg sjølven, avvokst av seg sjølven. Og han tenker, Jesus tenker eisende dømme om at ta i bønden hever satt, så får han ikke ut hver morgen at hitje etter hvor lengt han nå kommer, Nei, av seg sjølven, växer det. Kvui, jo tog jeg etter svaje som ble så av livande, ja. Og hette sammanberingen vi hette året her, som vi vitla så ut i det eisne. Vi vet ikke hver det fer. Vi vet ikke hver det endar. Men vi vet at her er det tidlig måter og hjertansmålt, kan man säga. Her blitt at liv. Tog jeg hette året i seg sjølven livande. Og livsskapande, ja. Som alt liv För jag drev in i bygdalöjve som levde. Så kunde pappa med vissar att sätta ner äppler. 4 parst skurs hösta. Det var alltså gautidje. Men så tar ju kyrkfolket kom. Gängan det lycka ur Saltnäs och alla minuter efter och de får kyrkja skurs det. Det var klart 2 eller kvart eller 8 Så får man till hus. Alltså man får inte stanna här och vara en avstöjd i torra. Så det lärde pappa med. Så han är själv kyrkja. Pappa som baden och var färdig och jag allt det som här var han. Och han plattade fortälja mig så innanför han får efter backan om i kyrkja. Och talar ju alltid traver och i rennen och det låg gamt där här och han sa ju så väldigt stor och bergselt när svämja med den där blöjen. Han får en fiskestein 4 år och det var en öjlig rik han fick alltså.
han syfte seg stora bergskiltene upp och kom det där väl så man kunde för efter den sätten så för han ut i kyrkan. Alltså för mer livna jag hade så bara auto som han fortalte alltså. Han vinringen 4 och så hit att det dagliga som kunde ricka så väl bara. Då man gör det där vi rättar tog ja. Ja. Och så är det bara ett annat länka frutsa där. 6:00 om kvällt. Ja. Ta var gerensdag. Ta var männa sitta silta gott och ända trätchar och bara stimar oss helt. Så det gör det nekve va. Bonde gottne samman och en 4 gott eller 2 eller 3. Allt det som stora stimmar var och så träckte där och så tog det på sig. Ta för i gottne och ta stotta så jag var i narkos. Längt ner där för. Allt det här det lyfte man då i. Samtidigt som hist var. Ja. In i mynten i alla tøyene. Og jeg minnes til døms, jeg alltid nevnte det her, at vi sång og øyne og i sjælen, men jeg minnes ångan tøy man sang 8-4. Og ta heimann det gættemøte, så sang man sjålande. Men ikke vanlig da. Men konen her og i min kjønnsøs noen her av toften, og det er det alltid ettermøte. At han har hatt bønn, og så tar kom til hus, ta sånke der, med det gengva, det var utrolig avhåverst. Særlig at det er så snøtt og nian her som det bor, og så ble det et ekka og mittel husen, ja. Det var almyntligt at det var hotekkende. Ja. Og det var torra liv, altså. Ja, ja. Og i her som løyvene her, der så er som satt det her året ut. Ja. Ja. Her er sjælen, og her var det øysene på at han måten, at særlige kvinner der hatt egene vi ungdommen. Jeg vet ikke så det bare til oss, til en øynehøyme. Men det øyla vel, tog jeg at orgelspilleren var nødkjør, og så fikk vi et ordre sitt her rundt han om orgelspilleren, så. Og synes jeg vel vi var stå. Så er man en oppgave. Akkurat. Så var det bare. Og det visker for meg som at det var teknivet, og mennene var nekve borster om sommeren. Kom ikke 18 for en tag ut av heste til nekve verlig da. Så det var Osland om Varre, og da kom det fra Grønland om sommeren, og så framvis. Så det var hjemme, altså. Så la jeg mest til, hvordan vi alt har dødt, at arbeidde mennene til seg for affærer. Der fikk alle mennene av husen noen affærer til brevbråding. Og så kom det her bare til vårt. Det passet, ja. Det bare til, og så framvis. Ja. Og det var også en øyne hjertelig oppleving. Og så kjente du det falsk. Ja. Ja. En av standant, ja. Ja, og hva sier du? Hva skulle vi fortsette nå? Jo, altså, han sier her i vers 14, han sier at så mange som vil ha leit av andagods, jeg sier jo bøttengods. Og så sier han, neste vers her, at tid finker jo ikke tralldomsanda. Og det vet jeg ikke om kanskje som ikke har en opplevelse til halta, at det er en tralldomsante som puskar okken til at nu måste du færa møte, eller nu måste du gjøre dette, nu måste du gjøre dette. Nei, han sier, det finner ikke tralldomsante, så det at du skulle øttast. At tralldommer færa okken alltid til øttast. Altså, det er vi noe, og livet vi opp til det rette, og alt det her. Han sier, nei, det finner anda sånne rattarens, eller man kunne sagt, badnarattarens, og i hånden råpa vid Abba fægir. Og jeg har så ångt jeg undras fyrr, og jeg finner svære på det, hva det heter Abba betyr. Ja? Og det er den eneste formen for pappa, som eisne vil omsett, nødja sattmann til dem, så her er det omsett til pappa, i stedet for Abba, og det er dette merker.
Og ta feir kan virka nok så fjerst. Så det kan være en attarfeir, eller det kan være akkur som lengt borster. Men pappa, det alltid nærverant. Eller pappa, for vi har teipa i brukta. Og det, og så appa, og så feir. Det altså, det verilig, ja. Og så at det her verset her 16. Det bare så veltet det der. Jeg kjenner til at anden sjálfur vittnar vi anda okkara. Og hva vittnar han? Jo, han vittnar at vi bødnegods. Det her vissan som ligger så djupt inn i okkon, ta og i andegodset til ikke bygg vi okkon, vi tryggva Jesus. Altså, det her han kan han ikke gjøre det her. Jeg opplevde den her røttene på en måte personlig nått, altså. Tror jeg at han fikk bitt meg inn at det var ikke frest. Ja, det klarer jeg. Og særlig at man får til sankeren kvalitet, og her lager sikkene og svevåt, det yngre, som var faktisk 46-48, Eifen og Lissana. Og det visste jeg at de var så små, at de får ikke være her hvis Jesus er etter. Så jeg får ofte bare hitja om de var. Og jeg minnes fra det første mamma sier meg ofte om kveldene at han har vært lagst. Og det er en synker skjemaskinen som hun vant vi der i hånden. Altså. Og så langt hun vant. Men hvis det ble purat høyt nå, og det var ikke hørt, så kom jeg til sånne rastland og alt det. Så øyelig ekvislig. Men så hørte jeg han selv i havn. Han var utlendare. Han litt fakra. Ja. Godt månd, sånn. Ja. Ja. Hørte han møte i Bethesda. Nei, i Ebenezer. Det lærte jeg han. Det var ringkast, det var det til 16 år, da kjøpte jeg meg først for en bibel. Det var lomma-bibelen, altså, den minnet format. Og tog jeg penger for å ikke, altså, vi kjøpte en bibel, det bibelen kom ut i 1924, men altså, jeg minnes ikke til at vi tatt penger til den her, det var bare fra hånden i munnen, altså, det ble jo ofte for det mat. Epler velte man, og så framvis. Fiska i nek på heitaddel døvra, skjønner du? Altså, Søyaberg, et reffisk. Og så minnes det, han røyser seg opp og han møtte sånn her, og han sier til at han var gift for en av fuklafire. Og han sier til at han har vært forferdelig av vensjen, altså. Tog at det var ønsken som har gjort seg om jeg kan forklare seg her, det er helt eksamen, og han blandet her, da han gjør det som ikke skulle gjøre, eller sier det. Ja, så visste han ikke om han var frester litt. Men så hendte det underfotlet at en var det. Tog seg det av honom, altså. Utan at han også sier om det, så gav han noen grønnelige løsninger, og tog som vi er inne i han jo. Jeg var så fatter han nødvendig, og kom til å Jesus, så bär det ikke til å løse det fra etter tog som det var. Det var en satt man det mittlen Jesus og feire. Amen, ja. Så ja. Det var ikke med lakken han. Men det var omak. Og ta tjekket opp for meg. Ta fikk skila til som jeg les. Ta begge jeg etter Løyve, kan man godt si. Ja. Fra 16 år og ut etter. Ja. Det underfullt. Ja. Ja, så jeg har flere nevnt at det er hvordan jeg opplevde å ta her andans fytlingsene som gav meg den frien her. Ja. Men et som hendte ta eisen, jeg vet ikke hva jeg har nevnt det, men det var, altså, jeg vet ikke hvordan lenge det var det, men det var nære viker. For alt det som jeg har lært åren, og mer at det ble bare så ljøslivende. Det var akkurat som det ble tid til en super undervisning, og det var hele anden. Han som teker av Kristus og gjør okkur, kun gjør okkurna. Og det var ikke i vi minner sjal, så jeg aldri opplevde det her før. Det var som, nesten som et lengt møte vi, som alt var underfullt og frier og glede. Og så opplysning. Vi hele andan. Så, og Kristus og okkur, det hele anden og okkur.
Ja, vad står det är som till nu för att läsa långt ner i kapitlen. Eller långt fram, ja. Han säger till att 16 vers i kapitel 8 att och är det vid arvingar Guds och samarvingar Kristus är. Ta läsa det här. Ja. Det var otroligt alltså. Arvingar Guds och samarvingar Kristus är. Så satt som vi loja vi honom, för jag vet att skulle vara dörma till honom. Och tack man ta lojen på plats. Jag var så pointer av en rasslene. Att, ja, men alltså, så att det bara fyra röjna till, jag vet det. Och nu det finns fättre till. Tog jag en vittna om det samma, sant? Och han säger till oss när livfaktor att han har haft en nekvar som vuxen med. Och så säger han också till att tog är rockne löjengarna och i tøyene som nu är inte hava tøye mot dörtene och vi ska vara åpenbara. Och det han säger, dörten ska vara åpenbara och han døy och jag. Han døy sin och jag kom för att allt det gamla kvar. Och så röstas han i Kristus. Så röstas vi honom i Kristus. Tog navnen honom. Och så var anken, så kom det anken. Takas fra knatt. Allt som vi tar fincha. Och då säger han här att han räknar lojingarna som och i tøynes nu inte att ha tøya mot det ordne. Och vi ska vara åpenbara. Åkon, alla tøyene der. Alla tøyene det som är inne i allt, ja. Ja. Och skapningen var ju lagt under farfångt. Ikke vi vilja søgnom, men fyrir hansara skuld, som leier han under henne. Og i vevnom av skapningen vi skal være løster og tralte om for ganselig løygans til dortarfratse godsbatna. Vi vita jo at skapningen til samme soffar og hever verster løyga til nu. Og ikke bare han, men også vet, så sier han etter, og ikke bare han, også vet selv, som heva frumgravur antans, Øysene vil soffa vi okken sjálvun, og stund etter sånarattnum, enderløsing likams okkara. Altså, dette nu tåsar han om hetta likame som skal være enderløst, og just lukt. Han sa likam. Ja. At det bara så rukt, att det är inte som vid det värsliga, alltså man tillägger sig några ting och man vet hur man ska göra och så gör man det och det räcker för inte. Det heter något helt annat. Ja. Det är akkurat ja. Jag kommer bara ihåg om da man gick i skolan, realskolan särskilt. Da vi skulle testa grammatikkerna och tala rätt väl för som jag lär utanat. Så att jag kunde testa grammatikkerna. Men jag anar inte vad det gick ut på. Alltså, och tog för det är bara inte framåt då. Det var ivsteg, det som skulle testas var sagt framme, och så var det vecka. Men det som är liv, det som du fast fätter i, alltså, du var uppluster, du kiler. Det är för omgång du. Och det är moneren i mittlen. Ja. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga, men här fyra så var det rätt upptidsen av oss ner vid informationen som vi kunde ha. Eisen om Jesus, ja. Vi kan ha massor av information om han, och vi kan räkna som en helt enastående person, ja, bästa person som har livet. Men den informationen är inte i sig själv om liv. Hon kan föra till livet som är till att Kristus är åpenbarar för och inre människa och flyter vi trunne in i oss. Han lever här. Och det är det största som några människor kan få fäder i. Och det är just så att från Guds sida av att det är alla människor till ungen sätter utanför.
Han vil at alle mennesker skulle bli frelst og komme og kjenne sannleggene. Og dette sannleggen, det at Kristus bor i okken og fyller okken ved rettvise, frie og glede. Nu narskas vi til som en eksplosjon i munnen løyve. Ja. Og det disse versene som nu kom, at han har her som tilles, altså. Og tog han sier det forutsatt av verset, at vi vevnene var og vidt frelst. Men vevn som sast, ikke vevn. Det som han sier, hvordan kan han øyne vevne til? Og så kommer han inn i at det er som kallrente med, altså, vi må inn i hoksan, altså, dette kan ikke rikka åttan og i andan, altså. At i Kristus er i okken, altså, men vevna vi til som vi ikke sutja, så bøyer vi tålen etter tog, og så kommer oss i anden, veikleik okkar til hjelpar. Tog vet ikke hvert vi skulle be om. Og det var problemet som her. Jeg visste ikke det hva jeg skulle be om, og det gjør meg helt fortvølet igjen. Og nå kommer det inn her, og gjennom verset, ja, vi vet ikke hva jeg skulle be om som be å være. Nei, sier han, øyre være, nei, anten sjalvor byr for i okken vi soffon ikke kunne sies. Og ta er så andre å ta, og i tøyene nevnte jeg dette her om dette her, at Jesus sier at det er ikke av heimen, han er ikke av heimen. Og er i alt ved ferien, så er det alt ved med. Og så er det alt ved okken, altså ferien og med, altså. Og så sier han, hvordan kan det bare til? Jo, tog godt, innholdet anden er han som omsitter tekken, et okken. Tog han råkra lov, nødja lov. Og han er vit er jo Jon, og han er jo okken. Og tog kan han løyva seg og skriva så inn at det sjálvor bygge for okken, hvis often ikke kan se. Nesten til at to sjálvor sammen vi antan og bygger, fire til sjálvor, vi soffon ikke kan sies. Og hvordan kan det så grøynas vågjere? Jo, han og i den sækar gjørstene, han vet hva tråd han antar seg, så jeg vilja godt spyr han for i en høyleva. Så det er samband som er vi han og i dørtene, som er så livande, altså, her og her. Og det rikker omkant til ikke. Nei. Det er naturligt at du ikke var skal be om i sin omstavning. Men du kan være nærværende, jo. Og så kan du, som Paulus sier i Efesbrevene her i Jentan, at han ber akkurat med å be han til antan, og en av hver jeg tog. Og alltid be han til, for ødeltøyen høylo. Og så sier han, for mer vi, mer skulle være given år, ta i lete opp munnen. Altså, hva kan det? Djeva år, ta i til lete opp munnen til anten ut her. Som jo er det samme som han som har et godt soner og godt feir. Det er så komplett. Det er så fullfutja. At det er helt anstånda. Men jeg har alltid kanskje forsynte kjøtt for å bo i at det her middelen her. Ja, hva er det en av rett? Ja, det her at uvån om at skapninger vi skal være løster ur tralddome for gøngelig leikans. Ja. Vi kjenner ikke til Anna her og i heimen og i løyven, enn at det er for gøngelig leik, ja. Og til kvært jo til dørdar fralse godsbatna. Vi vet jo at alle skapninger til samme soffar og hever verster lykka til nå. Og det blir faktisk ikke bedre, ja. Det er på en måte soffa vid høyra og i heimen, det er kanskje ångat så kraftig som i det. Det er at vi må anse etter hjørnet, tog at for ganske det ligger ut, og vi må toucha og brudja det, og røyna finne det av mulighet. Det er dette her, jeg trykker at dette er det soffa som går ut fra skapningen der. Og han sier ikke best han, altså skapningen, eisne vi sjálv som heva frumgrauer andans. Eisne vi soffa vi okkur sjálvun.
og stunda etter sånne rettene, endur løysing likams okkara. Ta og i hentan frelsan fullkommen allan veien i tjøknena, som byrjar vi at okkar ante vi fødder av nødjon, vi vil ha frelst, og vi vil ha gjør rettvis, og andan vi sinta frui. Ikke sint og i andan, og i andans løyven og i okken heltere. Og så det her prosessen som vi lever i, hver vi vera, det her tunge året, kanskje vi vera heila av gjørta. Det betyr så bare at vi vil ha gjørt Jesus og meira loika. Akkurat. Og til at den prosessen stender og i hese løyven, og til det her løyingen er. Det og i her prosessen her, hver vi oppgiver okken så, hvor gjør de atter at det her, etla, hvor kan de ikke lære bedre, og til en løying, eisen i seg selv, at kjenne at det ikke samsvær i midtelen, at det fullkomna løyve som bor i meg, og så mot salar løyve, et innere løyve som gang fyrir seg, men Vikos anta som du leser nå, at han bier fyrir okkom, og han hever samband vi han rannsaka gjørstene, og som veit hva tro han andan sier. Du etter vilja godt spyr han for en heiløve, og så kommer han til her endeløsningen av likhamnen. Vi sier da vi er en morgen som heier så den ofri, og så sier jeg at hva heldet du om Petter? At det tar noe at han har ikke tagget i Jesus, så Jesus sagt for Petter, jeg sa noe, du tror ikke for jeg nok av meg, at du ikke kjenner meg. Og så sier han, men Petter, jeg ber for det her. Jeg ber for det her. Jeg tryggte hun ikke mot svitja. Og da du øyne forventer vi. Så styrste bøver sånn han. Men ta var anden ikke her, men Jesus var her. Men han var ikke en tann og i tøymon som han bløyv. Da hentet vi deg igjen noen opprørsene, ja. Og så sier vi hentan her at og hva heldet du, jeg nevnte alltid sånn om at her, til Peter skriver om og i 3 kapittel, i den 4 brevet, Manker hever en mann som ikke vil lagt året. Og knappt det sier Herren, at dette kunne godt, dette kunne ikke si det med at dette kunne godt være Peter. Han skriver etter, som han minnes, hvordan kålen han sa vi her. Han var gifter, da. Så skal han være vunnen 8 år, vi for kålen og søgna. Og det ikke vi snær 8 stasen og et eller annet. Når vi dolta menneska hjertans, vi spek for å stille anta, som god i ekkelig at dyra varst. Altså. Og hva det ikke det Peter opplevd til? Altså, anten, han åpenberer i for kålen, altså, at Peter var ikke var 8, men han var ikke kommet til den. Skjønner du? Så vi snackar vi hentan ner om dessa processerna. Och han aldrig hörst av så för alltså. Men det han ska säga om det första för. Du tar man läser skriften här för att alltså så säger detta som Tone läs nu att det tog. Så är det då och inte tillstånd var nu. Men lösningen är hantan. Att han ber för det här. Och så ska det vara snö kunna be i antan för ödlontajmen som tarva det, og også for mer vi sier Paulus, som vært given år, så vi derved kan gjøre løntermann evangelisk. Og vi skal tale om det som det øyer å være tale om. Altså. Det ikke bare kvamsvois, altså et eller annet sier akkurat. Nei, det buntet til Oslo, da ovenfra, og nere i okken til antan som omsitter okken. Nå alt sprelldivant. Og hvordan skulle vi tåre trykva tog? Men han har givet okken trønn. Vi tar ikke framløtt trønn. Vi tar finnes han at vi tror tog at det som han gjør det, altså det var akkurat det som vi tørva. Og tog enda hessen øyneløyde nå nærskast enden av hessen her. Hessen løten jo det, ja. Altså, det en underfulle øyneløyde vi ødelteg som tryggva Jesus. Og kanskje han tryggva og halt ikke det frelst. Men tann øyneløyde er øysen vi til, så sa som du gjørst da, om du var herja av rastlene som var lysom. Ja, nettopp. Og det så akkurat det her. Til at rastlan herjar,
märker inte till att man inte Nej. är i Kristus, ja. Nej. Ganska tvärs emot det tecknar på att det är ett liv här som man blir värre via. Men Herren inte bara. Herren inte att vi ska kunna kvilla. Det var skapt, vi var skapt till kville upprunnaliga. Och till han kvillan som i verkligheten pekar till de som sabbat och kvillde, att det pekar fram och jag ser kvillna och i Kristus. Att vi kvilla, vi kunna alltså och ta vid ästna rent mänskliga att säga. Ta vi det stressade, ta det lika effektiv i våra arbete som tar kvilla. Och det samma ut i antallet, ta vi kvilla och i honom, ta och vi sucha till att det är inte min apert som så läsna att frälsa människor. Det kan ni inte. Jag kan bära vittnesbörden. Mittel anna vi att leva detta livet som han är givet okkom. Och så vid timon åren som vi är given, att det som du tar sig om, som Paulus ber om. Ja. År som vi är given som talar bænt in i en specifika situationer. Akkurat. Och det är antegås som kan göra det här, men allt det här, fyllingen av oss ner. Men du som strøyest, og kanskje filtra rassle, Herren ikke at du skal kvilla. Han ikke gjør det så kvilla. Og ja, men be han om henne. Be han om at släppa uppleva seg kvilla som du uverlägga långt eier. Så det är han antallige verleidjen som heter her åra talar om til at to vid eier seg her kvilla og i Kristus. Og kjenna vittnesbörden innan nu jokken, ja, er godsbaden. Skiljer det ikke, vet ikke hvor akkurat, men er det, tog han sida. Ja, detta vers 80, og det er noe som stedfester alt det som vi da var tås om, at vi vita at alt samverskar tar til gåva som elskar god. Og så det bare det. Ja. Taimon og etter rai hans er det kall. Og jeg vet ikke, altså, jeg er så glad over fire at jeg sier trost du hesson. Trost du hesson at la varst du at alt samverskar tar imot til gåva som elskar god. Taimon som etter rai hans er kall. Tog det som han framman undan kjente tilskillig han høysene framman undan jeg vil ha gjort løyk min sånarsons. Så han kunde være en frumbrøv. Så han kunde være en frumbarne mittle menkar brøv. Og det som han framman undan tilskillig kallar han vi. Og det som han kallar rattforstørte han vi. Og det som han rattforstørte dørmette han vi. Og så spyr han, hva skulle vi si om dette? God vi okkom. Ja, hva kan ta over mot okkom? Nu vant jeg ta fyrir ta i det. Ja, hva skulle vi si? Nei, det er ikke vi som skal si det. Så han sier, hva kan ta over mot okkom? Se på det motsatte, som er vant jeg, ja. Og han skal, og hva skal bære klævo mot henne utvalgte gods? God tanne rattforskjør. Hva tanne fordømer? Kristus tanne deier ja, ta mer som risen opp fra innan deg, som risen opp, som vi høgrande gods, som øyne bier for oss. Hvor skal skilje oss fra kærløyga Kristus? Trångt, enkjest, honkur, næsenløyge, vant, eller svør, som skriver, for tøyna skulle være vid dripen atlant egen, vi rokna som skor seg. Altså, godt samkommer i færene, tjokken øylandegg, og vi tar oss ikke oppleve alt det her. Det må vi bare si og takka for det. Når jeg ødlån her som mer enn sikra vidt vi hånden elskar oss. Tog viser jeg hva deg etla lov, hva ønklar etla herredømme, hva det som nuver etla det som kommer skal etla makter, hva høve tjopa, etla neka anno skapter, skal få skilt okkom fra kærløyga gods, og i Kristi Jesus er okkara, og kan det være bedre sagt. Nu vet det å komme til entarna hese løt. Ja, jeg husker at det er 200 verser, du har overst leip til om. Ja, les da. Han som spart ikke sin egna son, men gav han 4 okkon ødel.
Hvordan skal han kunna anna enn djeva okkom allt vi honom? Ja, jag gör det inte med vilja, men det var nog att det skulle vara det sista. Ja. Han har givet oss allt vi honom. Ja. Allt hever han långa givet. Og hvordan skal, altså han som sparte ikke sin egna son, men gav han fyr okken öll. Hvordan skal han kunna anna enn djeva okken allt vi honom? Att det alltså det är nog också med det och är hej öppen i den nya kapitel, men det tar ju för en yta. Alltså to läser bröven och letar han loja det jag någon dig. Och trust då som man säger du ska trycka. För anken inte att en lock. Till anken inte att en själ och tillvaro här. Självt om hon kan vara elendig, alltså satt i människan sig. Men hon är i Kristus. Ja. Och också så att han i änden kom. Här alltså. Ja. Vad blev så övat nästan här? Det är en sån ont av ordlöka och fäverlöka och nöjtsämme och glädje och frie och... Det blir vi sagt att inte får vi okkom. Men det passar inte i Jesus sammanhang. Nej, inte av Jesus slag. Allt det som han hever lata växa i livet till okkom, det kommer vi okkom. Det fylger okkom. Och det är störst. I allt det är så störst att vi släpper sitt här vi bor i attor och nämar vi att det här. Och jag följer akkurat som jag klarar inte långt i det, men därför här när jag säger kommer inte mycket där, hvis jag ger okom vid det igen alltså. Ja, det var inte inte, men jag var utanför att ge okom var det. Jag glappade in ut något kapitel, men jag tar det inte för en utan. Nej. Alltså där Paulus tåsar om sitt likam, att han ska geva det för att det skulle vara frälst som är runt om han som var så rävlig vid Guds samkomma. Ja. Alltså det är en otrolig brötning. Öjligt, ja. Ja, och det är så att vittnesbörden om att det är krafterna och just den här liven. Ja. Sån åren. Ja. Ja, kan sitta på att du bena bön sam Jakob. Tack att här för hesa lötna och känna allt i okkara hovøyme att vi är så fattiga. Och gott är det. Så jag hade vet bara vara här och granska och helt jag kom vara näka. Mer än annor. Så det har varit rävligt. Nej, vi såg jakom, vi ötlom att vara lika. Och herre, tog det så områdande att vi inte kommer in i en så skøyvande lust og i at mennesker får avstøyt av oss. Det må bare være to som lever lutet i oss. Og som Filippe brevet sier i kapittel 2, at det god han som virkar og utek om bæg all vilje og virke til gav av vilja søgnen. Og bedre kan det ikke sies, og øyne så favon åren, hva det er okkara lov til to og øyne to. Og da takkar vi deg for og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for jokken. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som får takka seg av ljøvenen, og så er det Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som her var vært, der kan du finne av YouTube om du leiter under eller etter Iktos sjånvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisen over å lagt ut her, og han kommer eisen over senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen for tusen takk for hesfer.